Og vi opplevde i hvert fall inntil ganske nylig at det var ganske mye stillhet, eller total stillhet rundt det, både internt og eksternt. Og det mener jeg egentlig er dumt når, når det har vært en sånn smittesituasjon, så er det viktig å ha åpenhet rundt hva som faktisk har skjedd, og det sitter jo mye folk med mye kompetanse, mye informasjon og erfaringer, som er viktig å ta med seg videre for å unngå at dette skal skje igjen. Altså, i tillegg så er det sånn at ingen kan klandres eller skambelegges for å ha hatt korona. Og her kunne jo enkelt skylt på bare skjenkestopp som en grunn for alt. Men vi mener at folk har et ansvar da, når de inviterer mange mennesker til fest, så at de må ta det ansvaret også.